bruke mye tid i lovsang her. For du vet, lovsang det den høyeste form for tilbedelse til Herren. Sant? Og vi ønsker å dra Herrens nærvær ned over oss, så igjen går ut på lufta og inn i ditt hjem. Og ikke minst finne veien til hjertene. Så vi skal bare be også en korte bønn for landet vårt nå, i denne tid som vi lever i. For nå er vi leie av denne nedstengningen, nå er vi trøtte av den ene regelen etter den andre, smittevern og ikke smittevern, og noen steder er ting åpne, andre steder så er ting stengt og vel så det. Men vi er en stor Gud, og det er han som har gitt all makt i himmel og på jord. Så vi takker deg, Jesus Kristus, for vi som din menighet får lov å leve i 2021, Herre. Og derfor så skal vi la røsten vår lyde som en basun i denne tid, og så skal vi gå rett imot disse koronademonene nå, i kraft av Jesu blod. Og vi bare binder opp disse, denne ånd av korona, Herre. Dette er smittepresset og alt dette hysteriske ting som kommer imot oss, Herre. For nå begjærer vi en åpning i Jesu navn. Nå begjærer vi at ting åpner seg så vi får lov å virke i våre familier, i våre menigheter, i våre nabolag, i denne fritiden som vi skal ha, Herre. Så vi bare befaler og begjærer at nå er koronaen på vikende front i Jesu navn. Og så bare bruker vi den muligheten som vi nå får til å være et enda mer brennende og et enda sterkere lys for Jesus Kristus. Amen. Halleluja. Det gjelder ikke bare bønn for Norge, men også andre land som ser på Visjon Norge i Jesu navn. Men dere, vi har en søster her som skal ha offerprekken på Visjon Norge i dag. Så vi ønsker Bente Greve Holmsen velkommen. Og hun er gift med saksofonisten her, så det er ingen hvem som helst som kommer frem nå. Så vær så god, Bente. Du finner mikrofonen der. Og så lytter du, og så tar du imot, og så lar du ordet virke i ditt hjerte. Vær så god. Ja, vi er begeistret for Jesus. Og vi er ingen hvem som helst, noen av oss, egentlig. For vi er hans sønner og døtre, og det er herlig. Ja, offerpreken. Jeg tenkte på noen vers før jeg dro hjemmefra. Og det er noen veldig kjente vers. Så dere har hørt det mange ganger. Og det står i Malakias, det tredje kapitlet. Bring hele tienden inn i lagerhuset, så det kan være mat i mitt hus. Prøv meg nå i dette, sier herskarenes herre, om jeg ikke vil åpne himmelens sluser for dere og utøse en rik velsignelse for dere, så det ikke er rom nok til å ta imot den. Jeg skal true den fortærende gresshoppen for deres skyld, så den ikke ødelegger jordens grøde for dere. Vintreet på marken skal ikke mangle frukt for dere, sier herskarenes herre. Alle folkeslagene skal prise dere salige, for dere skal være det herlige landet, sier herskarenes herre. Det er så herlig at vi kan være med og gi til Guds sak og ofre til han. Og det er egentlig en bestemmelse. Vi kan velge det. Og det bestemte jeg meg for mange år siden, at jeg ville gi tiende og hellige gaver. Og jeg kan vitne om det, altså, at Gud har velsignet meg så mye. Ikke bare med penger, men med andre ting også. Så jeg kan leve et godt liv. Og derfor så vil jeg oppfordre deg som ser på nå, til å være med og gi. Og nå har vi jo en aksjon gående her på kanalen på Visjon Norge. Jan fyller 70 år til torsdagen.
Så det går fint an at dere der ute fortsatt med og gir en gave til Visjon Norge. Det noen som sier vipsen. Her kan du si det litt høyere. 28714. Ja. Det flott. Så vi takker deg for det at du står med i disse dagene. Og jeg tenker det beskyttelse i tienden og hellige gaver. Vi leste her at han skulle holde gresshoppene borte fra oss. Ja. Og han skulle gi oss en god avling. Og en god høst det. Halleluja. Så jeg bare vil minne om det. At det beskyttelse og velsignelse i å gi til Guds sak. Og Svein snakket jo også om det tidligere her. At vi en Kristi vellukt. Vi velsignet. Og vi sang, I am blessed, and I know it. Og vi vet det, vi kjenner det, at vi velsignet. Og det Guds løfte til oss, at vi skal gå og være velsignet. Og Herrens velgjerninger skal følge oss, de skal løpe etter oss. Så jeg bare ber en bønn nå. Herre, jeg bare takker deg for din godhet. Takk for løftene du har gitt til oss. At dersom vi blir i deg og dine ord blir i oss, så skal du gi oss, og du skal gi oss. Halleluja. Og du skal holde gresshoppene, du skal holde plagene borte fra oss. Det et løfte, og vi tror på ditt ord, Herre. Vi priser deg at du skal åpne våre øyne i dag, så vi kan se hvor velsignet vi vi som tror på deg, og vi som følger deg. Halleluja. Det blir ikke plass engang til alt det du skal velsigne oss med, Herre. Lagerhusene våre skal bli så fulle at det ikke blir plass. Og vi bare priser deg for din godhet. Du velsigner resten av dette møtet, Herre. Og jeg bare takker deg for den hellige ånd. Og din salvelse her. Og du skal møte mennesker der ute. Så de får se deg. Og de får lyst til å gi til deg og ditt rike. For når vi møter deg, Herre, så vil vi gi til deg. Vær så god og sitt, hvis du stående i ditt hjem. Ja, vi så takknemlige for det at vi kan da være på lufta. Og det klart at det en vanskelig tid for mange, særlig for dem som ikke har Jesus. Så opplever vi mye at folk sinte og sure og veldig aggressive om dagen. Og alle liksom går med munnbind og skuler rart på deg hvis du på et kjøpesenter. Og her i Drammen så har det jo vært stengt ned, og folk reiser da til kjøpesenter oppe av Øvre Eiker. Men halleluja, vi tror på at det sterke tider framover. Og derfor det bare å ta vaksina. Og så jo flere som blir vaksinert, jo fortere åpnes det opp. Og noen redd for å ta vaksine, men som vi sier, Guds ord sier, om du drikker noe giftig eller får noe giftig i kroppen, så skal det da ikke skade deg. Og denne Pfizer-vaksina, den jo trygg, fordi at Israel har jo vaksinert hele sin befolkning med den. Så ikke vær fryktsom for å ta den. Og den som leder dette jo da en israelitt som leder dette Pfizer-kompaniet i USA. Og han overlevde jo da Holocaust. Og det var jøder da fra Thessalonika i Hellas. Der bodde 50-60 tusen jøder da før krigen. Og mange av dem ble jo sendt til Birkenau og døde der. Men familien da til da Albert Bourla, de overlevde. Og da tenker jeg på det at Gud bruker da
en slekt som overlevde da Holocaust, til da å vaksinere også millioner da tyskere for å redde deres liv. Så det er jo sterkt å tenke på, egentlig. Så det er jo herlig. Så vi bare fortsetter å be den bønnen som Svein ba her, at denne nedstengingen skal ta slutt. Og så må du bare le av det hele og si ha-ha, he-he, ho-ho. Gleden i Herren er vår styrke, så vi som er herlig frelst, vi kan fryde oss i Herren og sette vår lit til Han, og så kan vi le av det hele. Fordi at vi har ikke vårt sted blivende her, men vi er fremmede og utlendinger her, og vi søker da det kommende. Så Gud velsigne deg. Ta den vaksina med stor frimodighet. Takk og lov og pris. Og hvis du skal være med til Israel, være med oss til løvehyttefesten, så må du ta den vaksina. Så bestill tur til Israel sammen med oss nå. Til løvehyttefesten vi drar der, det blir en kjempefest i år. Jeg bare tenker på det at folk er så sultne etter å komme til Israel. Så meld deg på, ring inn til Visjon Norge og vær med på en kjempetur. Og vi skal feire da løvehyttefesten nå til høsten. Men da er det viktig at du tar da den vaksina, ellers så kommer du ikke inn da i Israel. Amen. Kjære Jesus, vi bare takker deg, Herre, for din godhet, din miskunnhet, din nåde, din salvelse og din kraft. Herre, vi bare priser deg fordi at du er på tronen. Og vi bare priser deg, Herre, fordi at du regjerer. Og lovet være ditt hellige navn. Jesus, du har all makt og er gitt all makt i himmel og på jord. Amen. Ja, det som ligger på Guds hjerte, det er jo hele tiden at vi lever da ut ifra evighetens perspektiv. Og at vi ser livet da ut ifra evighetens perspektiv. Hvor er vi på vei hen? Jo, vi er på vei til himmelen når vi har tatt imot Jesus Kristus som vår Herre og Frelser. Og la meg begynne da med ordspråksboken, kapittel 1 og vers 7. For det er viktig at vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige, for det usynlige da er evig. Og som det står da i ordspråksboken kapittel 1 og vers 17, så står det: «Å frykte Herren er begynnelsen til kunnskap. Visdom og tukt blir foraktet da av dårer.» Så vi ser da alt som skjer i livet, at det har en hensikt og et mål. Da blir alt som skjer noe vi skal og må da beseire. Og djevelens oppgave, det er jo da han har sin oppgave her på jorda, det er å stjele, myrde og ødelegge. Og derfor er vår oppgave å bekjempe djevelen. Og utifra at han allerede da er beseiret da på Golgata kors. Og som det står da i Kolossenserbrevet 2:15, han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue i det han viste seg som seiersherre over dem på korset. Amen. Så med det utgangspunktet så kan vi da bekjempe alle ting, og så ser vi ting da ut ifra, noe kan se riktig ut ifra nåtidens perspektiv, så kan mange ting se rett ut, men hør her, vi har ikke det synlige for øye, men det usynlige, så i forhold til evigheten, så kan da det perspektivet du har av livet, og den situasjonen som du er i, være fullstendig gal. Så det er derfor vi hele tiden må da justere livet vårt ut ifra hva sier ordet, hva dreier evigheten seg om. Og det er jo herlig med at vi er kalt da til å leve selvfølgelig i tro,
som det står i Romerbrevet 1, 17, så står det at den rettferdige ved tro skal leve. Så når vi født på ny og har kommet inn i Guds rike, så tilhører vi ikke denne verden, vi tilhører et annet rike. Og det Guds rike som vi da tilhører, og så må vi da leve utifra da det rike. Og jeg tenker på det som min far er, jeg tenker på pappaen min. Og da snakker jeg ikke om Kåre Hanvold, men jeg snakker om Abraham, som vår far. Han den troendes far. Så du slekter på Abraham. Og da jo det at Abraham, han ble jo da rettferdiggjort da ved tro. Han var jo en troende. Og han dro da ut ifra Ur i Kaldea, uten at han visste hvor han skulle dra hen. Jeg tenkte på det, han bestilte da flyttelass hos Kamel, flyttebyrået, og sa at vi skal flytte nå. Så da dukket det opp da 30 kameler, for Abraham hadde jo en del ting. Og en flyttebyrå sa, ja, nå har vi lest på kamelet, hvor skal vi bringe varene hen? Og så sa han, nei, det vet jeg ikke, men det ditt som Herren da leder. Og da klødde man seg veldig i hodet. Og sånn det jo med en del kristne også, de klør seg i hodet, for de ikke villige til å gå uten at de vet hvor de skal hen. Men Gud, han leder jo oss da ved tro. Det ikke sånn at Gud åpenbarer alle ting, liksom fra A til Å, men han ber oss om å vandre da i tro. Det var sånn når Gud talte til meg om at vi skulle begynne å jobbe, arbeide i Moldova, så var det ikke sånn at Gud la ut sin plan, hva vi skulle da gjøre i Moldova, men han sa bare ett ord, Moldova. Ok, og så handlet vi da i tro på det ordet Moldova, dro ned dit, fikk de kontaktene, og så resten av 20 år, det jo da historie. Men hvis jeg hadde sagt at Gud, ja, hvorfor skal jeg dra til Moldova? Ja vel, så hadde ikke Gud svart på det, for han ønsker da lydighet. Han gir oss A, og når vi går og gjør det som han sier, så får vi neste instruksjon. Ja. For det det som da tro. Skjønner du? Og det det som veldig vanskelig da for oss mennesker, selvfølgelig, det som Abraham, å bestille flyttelasset uten da å vite hvor du skal hen. Og da jo det to troskapitler i da Nytestamentet, det Romerbrevet, det 4. kapittel, og så det Hebreerne, det 11. kapittel. Og da skal vi lese der i vers da, Romerne 4:17. Derfor fikk han løfte ved tro for at han kunne være, for at det kunne være av nåde, slik at løftet kunne stå fast for hele ætten, ikke bare for dem som hadde loven, men også for dem som hadde Abrahams tro. Han jo far til oss alle. Så da hører du det, at din tipp-tipp-tipp-oldefar, det Abraham. Han far til oss alle. Slik det står skrevet, til far for mange folkeslag har jeg satt deg. Han vår far i Guds øyne, den Gud som han trodde på, han som gjør de døde levende, wow, og kaller på det som ikke til, som om det var til. Men det vår Gud. Mot håp trodde han med håp for at han skulle bli mange folks far. Etter det som ble sagt, slik skal din ett bli. Uten å bli svak i troen, tenkte han på sitt eget legeme, som alt var utlevd. Han
var jo snart 100 år, og på Saras mors liv, som var utdødd. Men på Guds løfte tvilte han ikke i vantro, men han ble sterk i sin tro i det han gav Gud ære. Og han var fullt viss på det, at Gud, at det som Gud hadde lovt, var han også mektig til å gjøre. Derfor ble det også regnet ham til rettferdighet. Men ikke bare for hans skyld er det skrevet at det ble tilregnet ham. Det er skrevet også for vår skyld, som skal få rettferdighetens tilregnet, vi som tror på han som oppvakte Jesus, vår Herre, fra de døde, han som ble gitt for våre overtredelser oppreist til vår da rettferdiggjørelse. Så her er vitnesbyrdet da om Abraham og Sara, som dro da til et land langt borte, og hvor Gud talte til han, du skal bli far til mange folk. Og uten å bli svak i troen, ja vel, så tvilte han ikke i vantro. Men han forandret til og med navn, han heter jo Abraham, og fordi at løftet sa at han skulle bli far til mange folk, så begynte han da å kalle seg da Abraham, som betyr far til da mange folk. Og Sarai, som da skiftet navn da til Sara, som betyr da fyrstinne. Så tenkte jeg det, og plutselig så går han rundt og kaller seg Abraham. Og folk begynner å tenke, har han blitt skrullete? Har han blitt senil nå? Han er 100 år, han har veldig lengsel etter barn. Og så har han ikke fått noen barn, men allikevel så går han da rundt og har skiftet navn og kaller seg Abraham. Det er liksom, og koda kaller seg da fyrstinne. Så det var jo sånn at han koblet da mellom det naturlige mennesket og det overnaturlige. Og det er jo sånn med oss også som lever i dag, at vi kobler da med det naturlige og det overnaturlige. Og i det naturlige, når da Abraham da så på seg selv, på sitt eget utlevde kropp, og på Saras mors liv som var utdødd, så tvilte han ikke i vantro. Hvorfor det? Jo, fordi han koblet da til hva Gud hadde sagt, til løftene. Og da sa jo Gud til han, hei, gå ut og se på stjernehimmelen, og begynne å telle stjerne. Om du kan telle stjerne, Abraham, slik skal din ett bli. Og hvis han var mismodig på dagtid, ja vel, så sa Herren til han, hei, ta en neve med sand i hånda di, og så begynne å telle sandkorna. Og da etter hvert som han telte stjerne og sandkorna, så vokste hans tro. Så det var jo et mirakel da som skjedde. Gud, han ønsker jo å gjøre det umulige mulig. Det er derfor vi har nødt til å koble på Guds ord og Guds løfter for å oppleve det umulige. Det er bare sånn det er. Fordi at troen, den kommer jo av forkynnelsen og forkynnelsen av det du hører, som det står i Romerbrevet 10:17, så står det at så kommer da troen, og troen den kommer av å høre, og høre da Guds ord. Og som Bente sa her i offerbreken Malakias 3:10, det er sånn at ok, du repeterer og repeterer og repeterer Guds ord, og hele tiden så kommer det ny da åpenbaring da til deg, gjennom ordet og ånden. Sånn sett. Den rettferdige ved tro skal da leve. Og tro, det er jo da nå. Det er derfor det er en nødvendighet at vi har da et tro og begjær for en forandring i vårt liv. Det nytter ikke bare å tro, men vi må også ha et begjær.
Fordi at hvis vi ber og søker Gud uten at det er et begjær, så når det på en måte ikke fram. Vi trenger å tro og begjære. Det er derfor Markus 11, 24 sier det at alt det dere ber og begjærer, tro bare at dere har fått det, så skal det vederfares deg. Ok, og det var det som skjedde med Abraham. At han da fikk da Isak, løftesønnen. Han fikk bare den ene. Og han så da Isak. Og han så kanskje Jakob og Esau. Men det var alt som Abraham så av løftene som ikke ble fullført da i hans levetid. Men i dag så er det milliarder. Har disse hans etterkommere da blitt milliarder av mennesker. Rundt om da i hele verden så har han blitt far til mange folkeslag. Så det er jo bare så herlig å tenke på akkurat det. Og da er det jo sånn at ok, gjennom troen så har jo vi da fått også del i Abrahams da velsignelse. Det er jo utrolig sterkt. Det kan du lese om i 5. Mosebok, det 28. kapittel og 14 første verser. Så kan du lese da om hva er Abrahams velsignelse. Så derfor er det så viktig at du leser da testamentet. Hva har du arvet, for å si det sånn? Altså, alt for mange kristne går rundt og skjønner ikke hva de har arvet. Så de kommer ikke videre, for det er først når det går opp for deg hva du har fått gjennom Jesu Kristi blod, troen på ham, gjennom korset, at du da, det går et lys opp for deg, så du kan gripe det som Gud har da for deg. Og det er derfor det at alt for mange kristne, de skjønner ikke da hva de har da arvet. Fordi de hører kanskje ordet, men de tenker det er for godt til å være sant. Nei, det er ikke for godt til å være sant. Det er sant. Og hvis vi går da til Hebreerbrevet, det 4. kapittel, og derfor står det det, at la oss derfor ta oss i vare, så ikke noen av dere skal vise seg å bli liggende etter, står det. For løftet om å komme inn til hans hvile gjelder ennå. For det glade budskap er blitt forkynt for oss, liksom for dem. Hør her, evangeliet, det er det glade budskapet. Det er glede. Det er bare overflod av glede. Dette her å se hva du har da arvet gjennom Abrahams velsignelse. Det er mer enn å vinne i lotto, for å si det sånn. Jeg regner med at når folk vinner 3, 4, 5 millioner i lotto, så blir de glade. Jeg tror folk blir glade og overrasket over det. Men dette her er jo det at vi har ikke vunnet i lotto, men vi har valgt å ta imot Jesus Kristus. Og det er sånn at jeg visste jo ikke konsekvensene av hva det betydde når jeg ble frelst i 23. september 1972. Jeg hadde ikke peiling på hva det ville innebære i mitt liv. Men takk og lov, etter hvert som disse årene har gått nå, det er 49 år siden, så har jeg pakket opp mer og mer av den gaven og det testamentet som Gud har gitt meg. Og stadig så blir jeg så overrasket, fordi at jeg ser jo, wow, har jeg arvet dette også? Oi, kjære deg, og jeg har ikke tatt ut denne arven ennå. Du, verden, og sånn har jeg vært så blind at jeg ikke har sett det. Skjønner du? Så det blir bare saligere og saligere for mer jeg pakker opp av dette testamentet som jeg har fått del i. Så det er derfor jeg er full av begeistring nå som 70-åring og har sånn tro på at de neste 10 årene de blir de sterkeste i mitt liv. Ja, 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 ja.
Garantert, altså. Jo, hvorfor det? Jo, fordi at jeg får mer og mer visdom, mer og mer kunnskap om hva Gud har gjort, og jeg skal ha det alt sammen. Og skal du ha det, så må du ta det, for å si det sånn. Du, skal du ha det, så må du ta det. Det nytter ikke å stå der med liksom lua i handa og vente på at du skal få noe. Nei, du må gripe det og ta det og kjøre på, for å si det sånn. Og da står det det at løftet, de gode nyhetene, ble også forkynt for dem. Men så står det, men ordet som de hørte ble til ingen nytte for dem. Fordi det ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Hør her, troen og ordet, det må smelte sammen i ditt hjerte, så du blir befruktet med da ordet, så du handler da på ordet. For det er ordet som da holder deg på sporet. Og det er derfor Guds ord sier også at vi mediterer på Guds ord, dag og natt. Hvorfor det? Jo, fordi at gjennom det så vi Guds ord inn i vår ånd. Og når vi leser da 1. Peters brev 1:23, så forteller det klart og tydelig at Guds ord, det er den evige seden. Altså, vi er født på ny ved Guds ord, som lever og blir. Det er såkornet som du da planter i ditt hjerte, og jo mer du planter Guds ord i din ånd, og lar det smelte sammen med troen i ditt hjerte, det større og mer vil da troen vokse. Hvorfor det? Jo, fordi du har ikke det synlige for øyet, men du har det usynlig. Så derfor handler du på Guds ord, derfor gjør du som ordet sier, og så får du oppleve da selvfølgelig en høst på det. For det kommer alltid en høst på dette at du har meditert og plantet Guds ord i din ånd. Det er som bonden, han har masse såkorn som han sår ut. Han kjenner ikke til alle tingene som er i det lille kornet. Men det han vet, det er det at han planter det, han sår det, og han har en forventning til at det skal spire og gro. Og som det står, at av seg selv så bærer jorden grøde. Først strå, så aks, så fullmoden korn i akse. Det er jo sånn det også er da med Guds ord. At ok, Guds ord, når vi planter det i vår ånd, så er det ikke sånn at vi neste dag opplever frukt av det. Nei, det tar sin tid. Det tar sin tid, og det kan vi ikke forsere. Bonden kan ikke si, jeg skal høste i morgen. Nei, det går ikke. Det er liksom, han går ut der og ser, det har noe med været, det har noe med vind, det har noe med alt å gjøre. Og så ser han bare at det vokser og gror. Og så kommer det tiden da han da skal høste. Det er derfor det er så viktig dette her, at du planter ordet i ditt hjerte, og at du da gir det næring hele tiden. Du gjødsler, og du vanner, og du pleier det gjennom ved at du proklamerer da Guds ord ut. Hvis du er i den situasjonen at du da trenger det ene eller det andre, ja vel, så proklamerer du det. Det er derfor som en ganske ung forkynner, så leser jeg om da Paul Jong-Cho, eller David Jong-Cho, som hadde verdens største menighet i Sør-Korea. Og han fortalte det at plutselig gikk det opp en åpenbaring for han, at han måtte be konkret til Gud og begynne å takke Gud for forskjellige ting. Han trang en kontorpult, han trang en stol og en sykkel.
som han da proklamerte. Og så kom noen på besøk, og så sa han, hei, ser du her, jeg har fått ny da kontorpult her, og stol og sykkel. Ja, hvor er det hen? Så sa de til. Nei, du skjønner, jeg er gravid med det. Så jeg skal føde det. Og da sa, tenkte folk, ja, men du er gal. Men takk og lov og pris, han bare fortsatte å takke Gud for sykkel, og da stol og da bol. Og det synes jeg var så interessant, så jeg begynte også å proklamere det. Lært av det. Så derfor er vi gravide, som jeg sier, med nye prosjekter og nye ting. Som vi da føder fram. Og det er så mye sant i akkurat det, at når vi tror og proklamerer, og troen vår, det øker jo med da proklamasjonen av Guds ord. Og det er derfor det er så viktig at vi ser på livet fra et annet perspektiv enn det naturlige. Fordi at troens perspektiv, det ser Gud i alle ting. Det ser løsninger i alle ting. Alt er mulig for den som tror. Og det er derfor du må ha en Goliat i ditt liv. Derfor skulle vi alle takke Gud, for det er en Goliat i vårt liv, som vi må bekjempe. Så uten Goliat, ingen David. Skjønner du? Hvis når jeg sier David, så tenker du automatisk på Goliat. Det er bare sånn det er. Hvis jeg snakker om Daniel, ja vel, så tenker du automatisk da på at løvehulen. Så alle så har vi en Goliat som vi må nedkjempe. Og da må vi ha den holdningen at ikke frykt, at vi ikke skal bli grepet av frykt, for frykt det fører alltid til vantro, men at vi har denne holdningen at hør her, når Gud er for oss, hvem er da imot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav han da for oss alle. Hvorledes kan han annet enn å gi oss alle ting med ham? Så David, han hadde da en helt annen holdning enn det de andre israelitene hadde. For de hadde hørt da på Goliat da i 40 dager. Morgen og kveld så kom kjempen Goliat fram og tuta øra deres fulle over at de var beseiret. Skjønner du? Og djevelen beseirer mange kristne da bare med ord, som skaper tanker og som skaper da tro. For vantro og tvil, det kommer også av å høre din egen stemme kanskje, eller andre stemmer. Men David kom inn på arenaen, og så sa han, hei, hvem er denne uomskårne filister som våger å håne den levende her, Guds levende her? Det var liksom det første han sa. Wow, hva er dette for noe? Og så det andre han var opptatt av, det var, hva får han i lønn som nedkjemper Goliat? Det er så veldig viktig, for at lønn motiverer oss. Fortjeneste motiverer oss alle. Det burde i alle fall gjøre. Hvis du sier, nei, jeg bryr meg ikke om jeg får lønn eller ikke, det spiller ingen rolle. Men hør her, David, han var opptatt av det. Hva får den mann som nedkjemper Goliat? Og da sa han, jo, hans fars hus skal bli skattefritt i Israel, og han skal bli svigersønn til kongen. Wow! Det hadde jo ikke David tenkt på i det hele tatt, men det motiverte han enda mer. Han var motivert av, hei, at Goliat, hånet den levende Guds her. Det var det første som motiverte han. Og det andre, det var nettopp dette her. Hva blir lønna? Ok, og så kjenner du historien at han slo Goliat, og Israel vant en stor seier gjennom det. Hvorfor det? Jo, det hadde noe med hans holdning å gjøre. Så holdningen vår, om vi har en trosholdning,
og si dette skal gå. Amen. Vi får et gjennombrudd her. Ja vel, så får vi et gjennombrudd. Skjønner du, hvis du sier at du kan, så kan du. Hvorfor det? Jo, fordi du må regne med Herren. Du må regne med Herren og hans veldige kraft. Og det er derfor det at veldig mange kristne, de kommer ingen vei i livet. De har hørt ordet, men de er ikke ordets gjøre. Og derfor leser de det i Markus, det fjerde kapittel, som jeg sier at, hør her, Markus 4, hvis du forstår det, ja vel, da forstår du alt det Jesus har sagt. Ok, hva handler Markus 4 om? Jo, det er såmannen som sår såkornet. Og da har vi da, vi ser det med en gang, at Satan, som er vår fiende og Guds fiende. Du vet jo, det er jo mange kristne som ikke snakker om djevelen lenger, som ikke tror på han, og de prøver da å forklare alt ut ifra et menneskelig perspektiv. Så da når mennesker er besatt av djevelen, eller plaget av djevelen, så går de til psykolog eller psykiater i stedet for å gå til Jesus. Hør her, for at en psykolog eller psykiater kan ikke kaste ut demoner av mennesker. Vi tror på det, at når det gjelder det sjeliske, så kan vi gå og få hjelp av psykiater og psykologer. Det er greit, så vi fornekter ikke det. Men når det gjelder da at mennesker er under demonisk innflytelse, som sitter fast, som ikke kommer videre, så trenger mennesker en befrielse. Det er bare sånn det er. Og da må det kastes ut. Men Jesus sier det i Markus det fjerde kapittel. Og han sa til dem, forstår dere ikke denne lignelsen? Hvordan skal dere da forstå alle lignelsene? Hører du? Så derfor er det den viktigste lignelsen i Bibelen. For hvis vi ikke forstår den, så forstår vi heller ikke de andre. For det er nøkkelen, denne lignelsen her. Det er nøkkelen til åpenbaring i resten av det Jesus har sagt. Ok. Og da sier han, såmannen sår ordet igjen, som er Guds uforgjengelige sæd. Men de ved veien, står det, det er de som ordet blir sådd i, og når de har hørt det, så kommer straks Satan og tar bort ordet som er sådd i dem. Hvem er det som tar bort ordet? Jo, jeg mener, mange, jeg har stått og forkynt år ut og år inn Guds ord, og enda så har mange mennesker ikke forstått hva Guds ord sier. De lever fortsatt i fattigdom. De lever fortsatt undertrykt av sykdom, undertrykt av frykt, undertrykt av plageånder, og de kommer ikke videre i livet. Hvorfor det? Jo, fordi at Satan, han stjæler da ordet bort, som da er sådd i dem. Det er det som er svaret. Ok, så det er derfor det at det er en kamp om at du skal bli ett med ordet, og ordet blir ett med deg. Og så sier han, og på samme måte er det det som ble sådd på steingrunn. Det er de som straks tar imot ordet med glede når de får høre det. Ikke sant? Det er jo mange folk også som sier, oi, halleluja, er det sånn? Hvis jeg gir tienden, så blir jeg velsignet. Åh, halleluja, dette må jeg gjøre. Ikke sant? Og så gjør de det en måned. Nei, men det virker ikke. Eller som vi sier at den som gir, han får. Takk og lov. Så du må så. Så det er derfor vi underviser folk om å så her på Visjon Norge. Ja, nei, men nå er jeg så, det høres så begeistret ut, så nå skal jeg jamme meg så. Og så får de ikke umiddelbart svar. Nei, dette her,
Det virker ikke. Skjønner du? For det står det at de tar imot det med glede når de får høre det. Og så kommer det. De har ingen rot i seg og holder bare ut en tid. Når det kommer trengsel eller forfølgelse for ordets skyld, faller de straks ifra. Du skjønner, når du begynner å stå på Guds ord og Guds løfter, så vil det møte motstand. Fordi at du vil oppleve trengsel og forfølgelse for ordets skyld. Det er noe som reiser seg, Satan reiser seg andre mennesker for det. Nei, vi kan ikke preke sånn herlighetsteologi. Nei, det går ikke an. Jesus helbreder ikke i dag. Nei, da det, vi må bruke sunn nuft og forstand her. Skjønner du? Altså, det blir trengsel og prøvelse. Hvorfor det? Jo, for ordets skyld. Så derfor må ordet slå rot i deg, akkurat som såkornet. Det må slå rot i deg. Og hvis det ikke slår rot, så tåler det ikke trengsel eller forfølgelse for ordets skyld. For det er nettopp det, når du begynner å stå på Guds ord, så vil djevelen komme som han kom til Adam og Eva i Edens hage og si, har Gud virkelig sagt? Å nei da, det er bare tull dette her med tiden. Det tilhører den gamle pakt, liksom. Alle mulige fordreininger og forvrengninger som da Guds ord, Guds folk blir forført inn i, til da ikke å tro på. Nei, det gjelder ikke nå. Nei, det er derfor det er sånn som det er. Ok, og så står det andre enn er de som ble sådd blant torner. Hør du hva det er? Det er de som hører ordet, men så står det, men verdens bekymringer, rikdommens bedrag og lyst til andre ting kommer inn og kveler ordet så det blir uten frukt. Så her har vi da altså verdens bekymringer, rikdommens bedrag. Hvor mange mennesker har ikke Gud velsignet økonomisk, og de har fått rikdommer, og så har de sagt Gud farvel. Fordi de ikke har skjønt hvorfor Gud har velsignet dem med rikdommer, for at de skal være med og finansiere Guds rike. Så rikdommens bedrag, jeg kjenner narkomaner, vet du, som har blitt løs fra narkotika, og fått et fantastisk liv, og blitt forretningsfolk og så videre. Og så har de blitt frafallen, for da trenger de ikke Gud lenger. De trang Gud når de var i nød og elendighet, da ropte de til Gud, men så, ja, og Gud hjalp dem, men så har de kommet overpå, og da har rikdommens bedrag bare jagd dem bort ifra Gud. Det er derfor det er så viktig det at, hør her, jeg lever ut ifra evighetens perspektiv. At jeg er på vei til himmelen. Det er en himmel å vinne for alle mennesker, og et helvete å unnfly for alle mennesker. Det er det som er basisen, det er det som er grunnlaget i mitt liv. Og skulle være i alle troendes liv, så vi har det for øye. At det er at en dag så dør vi, og derefter så er det dom. Det er sånn det er, og det som er hensikten med livet her nede, det er å få så mange som mulig med oss til himmelen. For det eneste som du kan ta med til himmelen, det er lepper av folk som priser hans navn. Så det er løgn å si at du kan ikke få noe med deg dit du går, som Cornelius Fresvik synger. Du kan intet få med deg dit du går. Det er løgn. For det du kan få med deg til himmelen, halleluja, det er mennesker som priser hans navn, som har blitt frelst. For at du da har tjent Herren. Og så står det det at andre ting kommer inn og kveler ordet, så det blir uten frukt. Jeg vet ikke hva det, de andre tingene kan være, men det er mange, mange ting som prøver å ta fokuset da bort fra det som har da med Guds rike å gjøre. Det kan være for eksempel nå korona.
Jeg mener masse kristne er liksom, de er opptatt av korona, korona, korona. Så vi må vente til at denne koronatiden går over. Hør her, vi kan ikke gå og vente på at omstendighetene skal forandre seg. Vi må stå på og tjene Gud som aldri før, enten det er koronatid, eller det er pest, eller plage, eller krig, eller elendighet. Vi kan ikke gå og vente på at ting skal gå over. Nei, nå er det tid for å søke Herren. Nå er det tid for å tjene Gud. Det er den innstillingen vi har. Så da ser du det, altså, at så de blir uten frukt, står det. Hvorfor det? Jo, for det at ordet, det blir kvært. Og når ordet da blir kvært, så blir det da bare uten frukt. Ok, så derfor, igjen er det testamentet. Men så står det da, men dette er de som ble sådd i den gode jord. Det er de som hører ordet og tar imot det og bærer frukt. Noen 30-fold, noen 60-fold og noen 100-fold. Så Guds ord, det må slå rot i oss. Og da er det snakk om da, hva sier ordet? Det er derfor vi er opptatt av det på skapende tro. Hva er det vi begynner den sendingen med? Jo, men ett gjør jeg at jeg glemmer det som ligger bak. Altså, gårsdagen er forbi, morgendagen har ingen sett, i dag hjelper Herren. Alt for mange kristne mennesker sitter fast i hva skjedde i går. Og tenker på, jeg ble skuffet på det, de var slemme mot meg da, og du tår ikke en fleip en gang. Ikke sant? Altså, det er noen som ikke tåler en fleip, eller skjønner en fleip eller spøk. Men vi spøker hele tiden, og har det gøy, skjønner du? Men her har du da en situasjon hvor du da du tar imot utfordringen. Du har en forventning til Herren. At Guds ord, det er sannhet. Og det er det som vi ønsker at du da skal få del i da evangeliet. Altså, hva har du arvet? Det er bare det. Og da er det jo nettopp dette her. Hvordan ser du på livet? Ser du problemer, eller ser du utfordringer? Ser du utfordringer som du skal beseire, ja vel, da er det seier. Men ser du problemer og vanskeligheter og situasjoner som noe som beseirer deg, ja, men da har du allerede tapt. Skjønner du? Sånn var det med israelittene. De hadde allerede tapt etter å ha hørt da på Goliat da i 40 døgn. 40 dager så hadde de så mye frykt og så mye vantro i seg, at de sto og skjalv og skaka og rista. Men du har en helt annen holdning, for det dreier seg om denne holdningen igjen. Holdningen er, ok, har du en positiv holdning, en bibelsk holdning, ja vel, så ser du muligheter der andre bare ser umuligheter. Du vet, det var disse to skoselgerne som dro fra Europa til Afrika, og han ene skoselgeren, han ble helt fortvilet, for han sa, hei, i Afrika så går alle folk barbeint. Jeg kan ikke si det engang, for det er kanskje rasisme det også, men det bryr ikke jeg meg om. Men i Afrika er det ingen som bruker sko. Alle går barbeint. Så han kom tilbake til Europa, helt fortvilet, sa det er helt umulig å selge sko i Afrika, fordi at folk går barbeint der. Mens han andre, han dro til Afrika, og han så at, hei, her gikk de uten sko. Ingen hadde sko. Så han kom tilbake, og han sa, hei, dette er et kjempemarked. Det er ingen som har sko her. Halleluja, skjønner du? Altså, hva illustrerer det? Jo, det illustrerer da, hva ser du? Ja. Ser du umuligheter? Ja. Eller ser du enorme muligheter?
Skjønner du, det er masse folk her i denne koronatida som har tjent masse penger. I denne koronatida. Hvorfor har de tjent masse penger? Jo, fordi de har sett muligheten i stedet for umulighetene. Skjønner du? Vi som er frelst, vi ønsker forandring. Velkommen! Fordi at verden forandrer seg hele tida. Ok, det er derfor vi må følge med tida. Skjønner du? Det er så viktig at vi følger med tida. Så, ja, men det var sånn på 50-tallet. Ja, men det er vi. Du lever ikke på 50-tallet nå. Ja, husker du Maranata-vekkelsen? Det var veldig sterkt, liksom. Du har folk som lever i Maranata-tida ennå. Ja, men det er gone. Det er 50 år siden. Jeg mener, skjønner du? Gud gjør nye ting hele tida, og det er derfor vi må bare flyte med det som Gud gjør. Så vi er villige ved Guds ord. Og Gud, han ser alltid muligheter der andre ser umuligheter. På meg, nei, han er bare håpløs. Jan, han er håpløs. Han skriver med venstre hånd. Han er helt umulig. Han er et problembarn. Men Gud så en fantastisk utfordring og en mulighet i Jan Hanvold. Han sa, hør her, bare jeg får slippe inn i hjertet hans, så vil det skje stort. Ja, du skjønner. Jesus, han tar det som ingenting er. Han ser muligheter i til og med i deg. For det. Jo, fordi at han er opptatt av at Guds kraft, den hellige ånd, salvelse og kraft, den forvandler, den gjør ditt liv. Så derfor, slipp Jesus til. Slipp Jesus til. Så forsvinner disse begrensningene som du har satt opp. For evigheten. Du skjønner, alt for mange mennesker er opptatt av seg selv. De er opptatt av å leve i sin egen boble. Men når vi er opptatt av å dø fra oss selv, egne lyster og begjær, skjønner du? Og gi oss til Herren og si, Gud, la din vilje skje. Ja vel, det er da at vi får livet. For den som mister sitt liv, han skal. Skjønner du? Men hvis du vil leve ut ifra dine lyster og begjær og din egen vilje å gjøre hva du vil, ja vel, så går du glipp av testamentet. Da går du glipp av hva har du arvet. Og du blir ikke ferdig med å lese dette arvedokumentet. Jo mer du leser, dess mer ting blir åpenbart for deg. Så nå skal vi få lovsangen opp her, og så skal vi bare prise Herren her. Og så er det sånn... Noen tenker at dette er for lettvint, at dere ber frelsesbønn. Ja, men Gud har gjort det lett. Gud har gjort det enkelt for oss å bli frelst. Gud har gjort det enkelt. Hvorfor det? Jo, det kommer av troen. Altså, hvordan gjør Gud kraftige gjerninger iblant dere? Gjør han det ved lovgjerninger? Jo, det er gjennom at evangeliet forkynnes, og du tar imot ordet, og så gjør ordet sin virksomhet i ditt liv. Det er ikke hvor intelligent. Det er ikke hvor mye du skjønner. Det eneste du må skjønne, det er det at ordet, det er som et såkorn som du hele tiden planter inn i deg, og som da det frøet, det vil vokse opp, og det vil produsere tro, som da flytter fjell. Du vil bli forundret hva Gud da gjør.
Vi bare takker deg nå for blodet, og vi bare takker deg for ordet, og vi takker deg for den hellige ånd og for korset. Så nå ber du den bønnen etter meg nå. Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og frelser. Til å bli min Herre. Hellige ånd føder meg på ny i denne stund. Så sier du det. Takk at den Hellige ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd nå. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Fordi jeg har tatt imot deg, fordi jeg har tatt imot deg, som min frelser, så har jeg blitt et Guds barn. Amen, hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, da skjer det noen ting med deg. Så Gud velsigne deg. Da priser vi Herren her til slutt. Må du også legge hånden på de syke, og de skal bli friske. Så Jesus, vi bare takker deg for det at du ser til de som sliter med sykdom. De som er nedbøyd i sin ånd. Herre, som sliter med smerter av ulike slag. Takk, Jesus, for det at du er legen. Så vi bare ber nå at du skal bare berøre mennesker nå, ifra topp til tå. Jesus, Herre, kom med din salvelse og nåde over dem. I Jesu Kristi navn. At du er den som gjør under og mirakler akkurat nå i denne stund. Amen. Vær så god, og takk for nå.